Gud. Ok, hva skjer her nå? Er det flere? Hvor mange er det her, liksom? Fire, ja. Det er en pony, og så er den så stor? Ja. Hello. Hello. Relax. De er egentlig ikke teori på en hest. Jeg trodde på en måte at hester, da, jeg har alltid på en måte sett på det som et sånn dyr som man leker med, da. At man på en måte, i stedet for en moppe, da, så kan man bruke en hest. Det blir ikke helt, nei, det vil jeg ikke si. Jeg har jo hest fordi jeg er glad i hest, altså selve dyre hest. Det betyr mye for meg. Den var jo veldig søt, da. Og stor. Hei. Skal vi gå videre og se litt? Ja. Vi har jo villsau, da. Så vi har jo 15 vinterfôra villsau. Så det er jo slakt på høsten. Og så lam, villsau-lam, har vi i frysa. Så da er det lammelår og... Ok, så noe av dyra spiser dere, men andre spiser dere ikke? Nei, jeg er nok ikke helt der å knerte en høne og lage hønesuppe. Jeg tenkte mer på katta, for eksempel. Nei. Nei, ville du spise katte? Altså, ja, når vi snakker om det, som med katter og hunder og sånn, fordi for eksempel i Thailand og alle andre land, så spiser man de dyra. Jeg vet ikke, det har jeg egentlig aldri vurdert engang, ja. Mm. Hvis dere starter å slakte hunder og katter, tror ikke du at deres gård da vil få mye mer omtale og mye mer mediasaker og faktisk bli store og få et kjent navn? Det ville vel vi kanskje gjort, men kanskje ikke på en positiv måte. Hvis dere tar det... Det er ingen tradisjon i Norge, så det ville ikke jeg vurdert i det hele tatt. Men noen må jo starte det. Ja, men da, nå holder det, kjenner jeg. Ok, du vil ikke grille det, liksom? Jeg vil egentlig ikke prate om akkurat det. Å ja, nei, ok, men da dropper det. Jeg bare tenkte at det var... Hvis du skal se hvordan bonden jobber og hva slags yrke bonden har, så er jo det her virkelig skikkelig sidesprang, kjenner jeg. Ja, synes du? Ja, det synes jeg. Men det, så, jeg er litt sånn opptatt av sexlivet til dyr. Hvem dyr da, tenker du på? Høner og sauer og kaniner. Sauene, de går drektig. De setter vi sammen med væren på høsten. Og da gjør de det? Da gjør de det, vet du. Men dyra er kåtere enn oss mennesker, er det ikke det? Det vet jeg ikke. Du sier jo det at med en gang de går sammen, så har de sex. Men vi mennesker, når vi er en gutt og jente i rommet, så har ikke vi sex for det. Nei. Men det er jo ikke derfor, vi har vel ikke løpetid hver gang vi er i samme rom med hverandre, har vi det? Ja, kanskje ikke det. Nei. Har vi løpetid i det hele tatt, egentlig? Vi har vel det, når vi har eggløsning, så er det vel type løpetid, er det ikke det? Ja, nei. Nå kommer jo dere hit for å skulle liksom snakke om dyr og gårdslivet her. Seriøst? Det har dere ikke med på TV, altså. Det var ikke det jeg ble spurt om i sted. Faen ta dere. Hva er det her for noen greier? Utrolig useriøst.